Påske eggetid, for Jesus døde på et kors, og da kom en hare med sjokolade i en kurv. Ikke spør meg hvorfor, men det er påske eggetid. Et lite tips hvis du har mistanke om at ett egg er kokt, og ett er rått. Har du kanskje kokt for mye på en lørdag og skal spise egg på en søndag? Du husker ikke hva som er hva, du la det litt hultet i bultet. Du aner ikke hvilken overraskelse som finnes i egget. Er det et hardt, hvitt og gult ett, eller er det et slimete, gjennomsiktig gult ett? Det er stor forskjell. Tipset mitt er dette. Og ja, jeg har nettopp startet. Slutt å dømme. Kan dømme litt. Klokken var mye. Langt over 9. En 7 så det. Mitt sønn har vært oppe siden 7:30. Ja, det har jeg en taper. Uansett. Sjekk tipsen. Du spinner egg. Det som spinner som en snurrebass, gjett hva det er. Jepp, det er det kokte. Det var tipset mitt på en påskemorgen. Slukker tørsten, en times tid. God påske.